Er dette ekte kjærlighet? Ja, selvfølgelig er det ekte kjærlighet. Jeg ekte, han ekte, og dette helt ekte kjærlighet. Ja, selvfølgelig det ekte kjærlighet. Det ikke slik at du sendt ut av iranske myndigheter for å lokke Per Sandberg i en honningfelle? Nei, selvfølgelig ikke. Selvfølgelig trist, men jeg ser utrolig mange muligheter. Per har selv bedt om å få gå av, og jeg mener dette en riktig beslutning.